Folkens, velkommen tilbake til Anti-Coach-podcasten. Vi er kommet til episode nummer 115 i rekken, og dagens episode, vi skal snakke om frykt. Men da er vi i gang. Episode nummer 115, og veldig hyggelig at du hører. I dag har jeg med meg en gjest. Vi skal snakke om frykt. Vi skal snakke om koronaviruset. Det jeg egentlig hadde lovet meg selv om at det skal vi i hvert fall ikke snakke om i denne podcasten. Men det er en grunn til at vi rett og slett skal snakke om det i denne episoden. Men aller først, jeg må bare skyte deg inn. For i kveld, hvis du er i Bergen, 11. mars altså, og høre denne episoden og tenker, ja, hva skal jeg gjøre i kveld? Kom på Litteraturhuset klokken 19. Da er Espendal, foredragsholder Espendal, han skal rett og slett snakke litt om en forestilling der han snakker om hvordan det er å leve med tvangslidelse. Han har OCD og er en fantastisk formidler, rett og slett, som skal rett og slett dele litt om det livet han har, og tror det blir veldig interessant og lærerikt og vittig. Han er veldig, egentlig, artig type. Klokken 19, du kan få billetter, selvfølgelig, på Litteraturhuset sin hjemmeside. Nok om det, greit. Christian Våge, yep. Velkommen tilbake. Takk. Du har vært der før. Ja. Ja. Men i dag skal vi snakke om noe helt annet. Vi skal snakke om frykt. Vi skal snakke om koronaviruset. Og litt sånn, altså for det første, hverken jeg eller du, så vidt jeg vet, hvertfall for min egen del, jeg er ikke ekspert på dette. Nei, absolutt ikke. Så jeg skal ikke uttale meg så mye om egentlig det i det hele tatt. Det er jo det flinke fagfolk som gjør. Heldigvis. Men jeg tenkte liksom si et par ting rundt det, fordi at jeg fortalte det til deg tidligere i sted også. Altså, jeg fikk for noen dager siden, det er det ekstreme landskapet dette her, akkurat det da. Da var det en kar, en gutt, ung fyr, som skrev en melding til meg, der han forteller at han han har asiatisk utseende. Og bare der så skjønner du tegningen, ikke sant? Fordi at han er norsk, men asiatisk utseende. I skibakken med venner. Og forteller, han blir slengt drit til. Huden full av vilt fremmede folk. Som rett og slett bare slenger drit til ham på grunn av koronaviruset. Fordi at det liksom hadde sitt utbrudd i Kina, ikke sant? Og han sier, jeg er redd, ser meg over skulderen, blir engstelig, redd for juling i det hele tatt. Og jeg tenker, hva i huleste som feiler folk, tenker jeg da? Nei, det er jo patetisk egentlig. Det er helt sykt. At andre folk kan tenke, ja, gå etter, bare på utseende, judge up, det er jo ikke det som er problemet her. Det er helt vilt. Jeg tenker liksom at der er, når jeg hører sånn, så tenker jeg, hva er det som skjer? For det er jo ingen tvil om, det er jo ingen tvil om at sant, vi hører og leser og ser hver eneste dag veldig mye. Jeg tenker det er viktig at ting blir tatt på alvor. Og alt sånt. Men jeg kjenner for min egen del at jeg ikke er noe engstelig da. Jeg er ikke redd. Men jeg er, håper å si, jeg er ikke noen risikogruppe eller noe sånt. Men generelt, altså sånne ting som det, jeg blir ikke så redd. Litt fordi at jeg føler at vi bor i et samfunn hvor vi tar det tross alt på alvor. Så er det mye diskusjoner om det da, hvor alvorlig vi egentlig tar det da. Men litt sånn, altså hva kan vi gjøre? Vi kan jo bure oss inne hele gjengen, sitte på rommene våre og sånn sett. Men det går jo ikke, sant, i lengden at vi alle bare havner liksom inn i en sånn her. Ja, da krasjer jo alt. Da krasjer alt, sånn. Men grunnen til at vi står og preker litt også er fordi at men du befinner deg kanskje litt mer i faregruppen. Risikogruppen her. Ja, altså, jeg vet ikke, nå har ikke jeg fått bekreftet fra lege liksom at du er i risikogruppen. Men sier jo jeg har lungesjukdom.
kronisk pneumatorax, mm. så er jeg nok mer utsatt på grunn av det å snakke om lungebetennelse og sånt, og det er noe jeg ikke bør få. Mm. Så jeg merker det, jeg tenker mer på det. Ja, er du redd? Jeg er ikke så mye redd, så jeg er mer obs på det. Liksom mm. at, ja, ikke gå ut på byen i helgene på tettplasser og mm. hold håndhygien veldig viktig. Mm. Og ja, det er... Men det er så mye forskjellig informasjon, for i vår dag i dag så leser vi liksom ikke bare norske kilder for den sagt, men leser, altså du sitter og leser på nettet, du får inn informasjon i alle vinkler, så du vet liksom ikke hva skal jeg høre på, hva skal jeg filtrere ut. Mm. Sånn, så du har, ja, det er da som egentlig gjør deg usikker. All informasjon egentlig. Ah, du, som, og hva skal du lytte til? Hva er, hvor, ja, sant? Altså for noen tiltak strengere i andre land, burde mm-hmm. vi hatt det her, og så videre og så videre. Men så tenker jeg, ok, siden du befinner deg muligens i da, den risikogruppen, sant? Mm. Er det sånn at, føler du liksom at, burde folk være mer, hva skal jeg si, burde folk vært mer hensynsfulle? Burde, ja. Tenker du det? Det er vel, altså, når jeg bare her i Bergen ut og går, ja. Det er sjeldent jeg går en tur gjennom sentrum hvor jeg ikke ser folk som bare hoster rett ut i luftet og ja, ja. Tett. Altså, ja, men jeg skal ikke være så tett, men når du går forbi folk på gator, da, ja. Hoste, da trevler ganske langt, så det er, ja. Og det hjelper deg. Det er kjekt å se når folk faktisk hoster seg i albuen. Mm. Men det er som bare snur hovedet vekk fra den ene personen jeg går med, og så bare hoster rett på en person som kommer imot. Så det er bare sånn, oh my god. Hvor kommer du fra? Men er det liksom, altså er vi bare så at vi tenker ikke over det, mange nå kanskje. Jeg vet ikke, jeg prøver. Altså jeg vet ikke, jeg tror jo at jeg, for min egen del, altså, sant? Altså, håndhygiene, sånn som du sier, sant? Mm. Altså, jeg er ikke redd, men jeg prøver jo å ta hensyn, ikke sant? Både til meg selv, men også de rundt, ikke sant? Altså, at du vasker deg på hendene, spør, altså, du automatisk gir ikke folk en klem, eller nei, sånn, sant? Eller, det er jo alt dette som hvor folk er, ikke sant? Og ja, for du vet ikke alltid om folk i farsone har frykten for det, eller liksom, selv om du, samme hvor komfortabel du er, ja. Så må du være med i liksom tiltakene. Det er sånn, ja, men jeg er en frisk person, jeg er ikke i fargruppe, derfor trenger jeg ikke ha så jæklig god håndhygiene, jeg trenger ikke liksom, ja, men da er du litt problemet. Altså, så lenge ikke alle er med, så blir det veldig mye vanskeligere. Det er litt sånn som vaksine. Det er sånn, det er veldig ekstremt, men sånn, hvis ikke alle gjør det, så kunne like godt ingen har gjort det. Hvis det ikke funker det ikke. Ja, og det er et sånn kollektivt ansvar. Ja, absolutt. Sett, selv om man ikke, og det er jo litt sånn, når du hører om disse som er i karantene, for eksempel, men går på treningssenter, og så videre. Men det, akkurat det forstår jeg ikke. Greit at du stikker hodet ut vinduet og får frisk luft og alt sånt, men liksom det der å oppsøke... Har du prøvd å liksom gjøre litt sånn heimatrening? Det er ganske mye du kan gjøre heima. Nettopp, sant? Og, du må ikke stå på i tredjemøller. Men det er jo fordi at vi tror kanskje da ikke at, nei, men jeg... For det er jo mange som sier, jeg føler meg ikke så syk. Nei. Ok, litt sånn forkjølet, litt sånn tungpusten eller litt sånn, men liksom, ok... Det er ikke så, altså jeg klarer å, mange sier jeg jobber jo fullt liksom hjemmefra, ikke sant? Så du er ikke utslått nødvendigvis, og da automatisk tenker jeg, ja, men hallo, det er ikke så farlig. Ja, altså jeg kan godt skjønne det at, altså, jeg også, hadde jeg logget hjemme i karantene, så liksom, hadde jeg fått da å logge hjemme i karantene og følt meg helt frisk, så hadde jeg blitt mer frustrert over det at, åh, jeg kan jo bare, liksom, jeg er jo helt fin for meg, jeg kan jo bare springe ut en tur og bla bla, men det er jo, altså, Det er ikke det som er problemet her. Det er liksom, det er så lett smittende at du må gjøre de tiltakene for å stoppe, hindre videre smitting. Det er da så... Men det er jo, jeg vet ikke, men jeg bare tenker, vi snakket jo litt om det i sted også, sant? Mm. Altså at vanlig influensa, det smitter når du har det, ikke sant? Mm-hmm.
mens dette her kan være smittsomt. Egentlig kanskje, eller hvertfall det noen sier da. Ja, det er så vanskelig, det er så mye forskjellige. Noen mener de har forskning, nå har jeg ikke lest forskningen på det, men jeg har hørt veldig mange si at det smitter før. Mens senest i går så sa de jo på debatten at det ikke smitter før, eller de var veldig vage når det kom til akkurat den hvor tid begynner å smitte og sånt. Ja. Og det er det det er farlig, for føler du deg frisk og så går du rundt kring, så kan du liksom smitte sinnssykt mange folk så kanskje, altså, ja, du får ikke så mye utslag, så du føler deg helt frisk og sånt, men du er smittebærende. Og da kan du ha smittet 10-15 stykk som faktisk er i farezonen, som vil få et sterkere utslag av det, og kan dø av det. Liksom, det er da folk må tenke på at, selv om jeg føler meg frisk, så er det, kan jeg ødelegge for veldig mange andre med å ikke ta dette seriøst. For det, vi må ta det seriøst, men vi trenger ikke, altså frykten, jeg tror får vi bare straight up informasjon og får forklare ting, fast informasjon, ikke sånn halvveis svar, så får du mindre frykt enn hva som skjer i dag. Altså det er jo, noen er hysteriske på dette allerede, mens andre er sånn, de slår det litt vekk på grunn av de føler informasjonen de får er ikke helt reell. Og det er sånn, dere prøver ikke å lage hysterie, men det blir litt hysterie på, bare på at dere håndterer det. De håndterer det på en veldig vag måte. Ja, ja. Så du får to poler på en måte. I skrivende stund, så går jeg inn på nettet, så er det 428 mennesker i Norge som er smittet. Var det ikke 300 i går? Og for en time siden var det 421. Oi. Men liksom 428 stykker. Ja. Det er 4200 cirka pluss døde i verden. Det er 119.400 smittet i verden. Men da er det liksom, altså, for min del så tenker jeg, ok, 400 stykker som er smittet i Norge. Og hvor mange millioner er vi i Norge? 5? Ja, 5 et eller annet. Hvor mange milliarder er vi i verden? Ja, og det er 119.000. Det er tidlig enda da. Ja, det er det. Og det er det som er på en måte, men liksom, jeg tror det gjør at jeg ser på disse tingene, sant? Du hadde fugleinfluensa, SARS, svineinfluensa, denne her nå, ikke sant, med koronaviruset, altså sånn, ok. Men jeg tenker samtidig at, ok, vi, selv om ikke jeg er engstelig, så tenker jeg samtidig at og ta det seg, jeg reiser, altså jeg tenker, jeg har ikke behov for å reise av gårde, liksom til land på ferie, når situasjonen er sånn, altså du er ikke helt idiot, sant, altså du tar litt sånn, bare for å, du skjønner tegningen, liksom, det er alvorlig. Selv om du er ikke engstelig, så er det liksom, du tar hensyn det seriøst, til deg som heller er engstelig, ja. Det er liksom, det må være lov til å være litt engstelig også, men, ja. Og det er akkurat det du sier der, sånn. Det må være lov å være engstelig. Og så tenker jeg også at det sier jo også noe, det er interessant, synes jeg. Det forteller jo også noe, dette her, om at vi er ikke urørlige da. Vi er sårbare. Men veldig sårbare. Vi er det. Sånn. Plutselig, nå globalt, puff, på ganske kort tid, så er vi en slags sånn felles forståelse om at vi er sårbare, ikke sant? Sånn. Hvor redde er vi ikke for terrorisme, og hvor mye blir det ikke brukt for terrorisme og sånt, og så hallo, her kommer det et virus, og så bare snakkes. Ja, sant? Altså, eller vi sier... Det har jo skjedd gang i gang i historien, liksom, gang på gang, at et lite virus tar oss mer enn hva en stor kriger, omtrent. Det, nettopp. Hvorfor er vi ikke mer engstelig for det? Og... Jeg reiste til Oslo mandag, fløy over, tur-retur samme dag, halvfulle fly. Gardermoen var liksom sånn skikkelig sånn søndagskveldstemning, rolig. Litt sånn, altså det var veldig spesielt, rett og slett, sånn. Og liksom, ok, kloden trenger at vi reiser mindre, ingen hører, peiser på, ikke sant? Så kommer dette, og så er det bare liksom halvfulle fly, kanseleringer, gang. Men de bruker jo, de har jo tukket det opp at mest sannsynlig sitt her kan ikke være veldig bra for... Ja, men det er helt opplagt det, tenker jeg.
Da det, hysterier rundt deg kommer, da er bra. Men selvfølgelig, da kommer det at du kommer skeptiskere igjen. Bare, dette her er bullshit. De gjør det bedre for at vi skal slutte å fly. Ja, ja, det er en slags en lobby som ligger der bak og lurer. Og det, men jeg tenker, det sier jo noe om at vi egentlig kanskje ikke trenger å reise så mye som vi gjør. Egentlig, og det er helt opplagt. Bedriftene, sant, trenger ikke å forflytte seg så mye. Trenger du å ta fly til Oslo for å ta en kopp kaffe på det møte? Ja, på det møte liksom. Møte. Kan du heller ta det møte over Skype? Ja. Man har teknologi i dag. Hvorfor ikke bare bruke det enda mer enn hva vi gjør? Ja, ja. Jeg, hver eneste dag så sitter jeg og jobber med, ja, med far min da. Mm. Og vi sitter på FaceTime. Mm. Hele tiden. Altså jeg hjelper han teknisk, jeg hjelper han alt slags mulig, og da Ingen problem. Nei. Altså, han ringer meg på FaceTime i stedet for å få en tekniker på besøk, opp til seg på besøk for å sitte og trykke foran. Mm. For det første så lærer han samtidig. Ja, ja, ikke minst. Han må gjøre det selv. Og han trenger det. Ja. Men, men for det andre så er det, vi har teknologien, det er så svinte. Mm. Det hindrer ikke meg, det tar ikke meg utifra min, selvfølgelig det stopper meg arbeidet der og da, men jeg må ikke reise vekk så jeg mister hele dagen på det eller noe sånt, så jeg kan gå tilbake igjen til jobben min og jobbe videre så fort jeg er ferdig å hjelpe han. Mm. Og det er liksom Skype-møte og sånt, det blir brukt, men det kunne nok blitt brukt mye mer. Nei, det tror jeg. Og vi, så jeg tenker på en måte så er det noen sånne fine ting som kommer ut av en sånn greie, tror jeg, at det at vi sånn opplever at vi er sårbare, tenker jeg. Jeg tror jo grunnleggende at det er bra, for det er lett å på en måte i en slags sånn, tenk litt sånn økonomisk hva skal jeg si, hamsterhjul som på en måte skal bare gå, og du må peise på videre, ikke sånn vekst, sånn, plutselig. Ja, men altså, så er det stopp. Man har jo ikke tilrettelagt for at dette skal skje på grunn av at det er ikke lønnsomt. Nettopp. Altså, og da er jo sånn, beredskapen blir testet. Du kjøper ikke mer enn hva du trenger på grunn av at det kommer jo ikke til å skje. Nettopp. Og så skjer det, og så er det bare sånn, vi har ikke lager, på grunn av det er ikke lønnsomt å ha et lager. Ja. Det er ikke så dyrt heller hvis vi setter det opp imot hva vi bruker på utvikling av til krig i hele verden. Liksom. Hva du tilrettelegger for at det skal skje en krise innenfor krig. Mm. Nå er ikke Norge de sykeste på militær og krig og tilrettelegging, på grunn av vi føler oss veldig trygge i det avtalen vi har med resten av verden, men det er liksom sånn, hva har det kostet å ha et større lager på munnbind, på disse dressene de bruker på sykehuset, sant? Går de tom for det der, så ryker jo, altså det er jo helsevesenet som egentlig er farligast i dette her, det som skal hjelpe oss. Absolutt, de setter jo på... Ja, de setter livet på seg, det er større sjanse for at de blir smittet enn omtrent oss på gata. Yes. På grunn av at de må håndtere det. Ja, ja, ja. Og så mister vi en av dem, så kan vi ikke bare replace dem med meg og deg. Nei. For vi har ikke peiling hvor vi skal begynne, eller hva vi skal gjøre, men ikke uten at det er det. Men det er jo litt sånn, jeg tenker, ok, greit, det er jo litt sånn, sant, at det er alvorlig, det er, det skjer fort, og jeg tenker, vi snakket om det i sted. Er du redd? Kjenner du på frykten? Tenker du at får det konsekvenser? Er du mer inne? Du litt sånn? Ja, altså jeg trekker meg mer inn og slutter liksom gå. Jeg går ikke på, som sagt, jeg går ikke så på byen. Jeg legger ikke planen om å gå på byen i helg og sånn. Bare på grunn av dette her. Ja. Men frykt, jeg er mer skeptisk. Altså, jeg er mer forvart eller noe. Ja. Altså frykten min er, første tanken min er egentlig på besteforeldrene mine og sånt. Ja. Det som skikkelig er i faresonen, bare naturlig av alderen sin, og på grunn av, da har du naturlig svekket immunforsvar og sånt. Ja. Så det er deg, altså når jeg begynte å tenke på deg, da ble jeg sånn, ah shit, det har ikke jeg tenkt på en gang, for grunn av meg er jo egoister i dag. Det er sånn, jeg er jo ikke i faresonen nå. Var egentlig første tanken min, og så jo mer jeg tenkte på det, så kom jeg på, men Christian, du er jo kanskje i den faresonen. Du har punktert lunger di liksom 9 ganger, kom igjen, du er i faresonen. Dette her er ikke noe å tulle med. Nei. Og jeg tenker, det er jo det som jeg, altså for min del, sånn som ikke er i faresonen, det å sitte meg ned og høre det jeg forteller,
det gjør jo noe med mitt syn på greiene, for det er sånn som du sier, ok, selv om jeg ikke er det, så altså, det skal da ikke ta hensyn til andre. Nei. Det er jo det det koker ned til, sant? Takk, og det er en felles dugnad. Ja. Det er alle mot det. Hvis ikke alle gjør sin jobb, sin bit av jobben, så er det liksom, da går dette da blir den prosenten av antall smitta veldig mye høyere enn kan trenge å bli. Ja, for søren, og jeg, men jeg har altså hatt en jeg tenker å ha en sånn jeg hadde, som jeg sa i sted, jeg hadde aldri trodd jeg skulle ha en sånn corona-podcast episode, men jeg hadde aldri trodd jeg skulle være med på det her. Men jeg synes det, men jeg tenker i hvert fall at en, jeg tror at det er, det å være grunnleggende, altså det å være redd og skeptisk, det er lov å være det, tenker jeg. Og så tenker jeg også at i en sånn fase som er nå, så tenker jeg også at det er noe man må på en måte huske å tenke klart. Og det innbefatter ikke å være hodeløs og liksom sånn bare drite i det, ja, sånn. Men liksom tenke klart, ok, ta forholdsregler, vær nøye, og på en måte la på en måte hverdagslivet gå på et vis, sant? Men vise hensyn og altså, ja, jeg vet ikke. Like liksom ikke det første vi så med egentlig koronaviruset, det var jo denne hamstringen av alt. Har du gjort det? Har du hamstret? Nei. Du er ikke der. Nei, på grunn av at jeg tenker det er andre som har mer behov for det. Ja. Altså, dette her med folk, friske folk går og kjøper så mange munnbind i kransen, og det er tomt, liksom. Ja. Det er du som person i gata som ikke er smittet, har ikke behov for munnbind. Nei. Det er liksom, den informasjonen kom frem mer og mer nå, og jeg har egentlig tenkt at hele tiden jobber sånn, hallo, kjæft, ok. Det som har fått det og er smittefare, de har behov for det. Det er munnbind å stoppe jack shit. Da stopper hosten din, da stopper slimet kommer ut fra munnen. De er jo lagt for at legen ikke skal få sitt slim ned i åpne sår og sånn. Luftet kommer helt fint inn på sidene. Det er egentlig pussemaskene som er de beste maskene. Man går rundt med sånn... Ja, ja, sånne slipemasker. Ja. Gassmaske. Ja. Altså, skal du være skikkelig... hva heter det? Hypokonder? Ja, ja. Så må du fyre opp skikkelig sånn. Ja, da må du ha heldekkende masker. Virusantrekket. Heldekkende masker som plugger i ørene. Ja. Ja, men nei, altså jeg, det vi kan konkludere med i hvert fall da, du er ikke redd, men nei, du er nøye. Ja, ikke redd, men bekymret. Ja. For ja, egentlig mest bekymret på grunn av håndtering og T-folk, liksom. At det er så polarisert. Noen er så chillante på det, mens andre er ikke hysteriske, men har veldig frykt for det. Bare på debatten i går så du liksom mange av spørsmålene var sånn, oi, har dere disse spørsmålene enda? Dette her informasjonen har jo vært ute veldig lenge, men allikevel kommer ikke frem, og jeg vet ikke helt om mediene hjelper på den måten de har håndtert av det. Fra mitt synspunkt så ser det veldig ut som annonse money grabbing fra mediene, for det er så mange saker. De oppdaterer ikke en sak, de lager en ny innlegg. Og, ja. Men vet du hva jeg har hørt eller lest det? At folk selger antibak på finn.no til grisehøy pris. Ja, det er også. Oh my god. Kinesk folk. Er det mulig? Ja, men da seriøst, får ikke man tak i antibak lenger da? Nei. Hæ, er det tomt? På butikkene vårt var det tomt et par dager etterpå. Ja. Etter beskjed kom. Da var det kommet til Norge en gang, og de jeg var tomt. Jeg sier ikke de der, jeg sier ikke helsemyndighetene, altså, pri 1, såp og vann. Ja. Altså, det er det beste. Ja, såp og vann, jeg har hørt det fra deg, og så har jeg lest litt på det selv. Ja. Og såp og vann er bedre enn antibak. Ja. Antibak, de døver ned bakterien, men de fjerner det ikke fra nedvannet dine. Men såp og vann, de faktisk fjerner det. Altså, først, jeg husker ikke hvordan rekker for det var, men såp og den tok vekk første hinder på viruset, og liksom fikk kommet inn og drept det. Og da vattnet, da skyldte de faktisk av nedvannet dine. Mens antibak, den... Du vasker jo ikke nedvannet, du får jo ikke skjulte av, så antibakken tørker jo bare inn, så du har fortsatt viruset på nedvannet. Så det er liksom sånn,
Ja. Vask henne då. Vask henne. För svängarna. Ja. Det är det som gäller. Ja, ja. Vask henne. Vask henne. Nys folk upp i tryna. Nej. Nys henne i armhållet så är normal ja. Folkarskick. Ja. Det är ju egentligen det. Och det är det vi kan göra då. Ja. Egentligen. För vardagslivet må gå. Mm. Men folk virker missförnöjda med tiltakene. Ja. Det är bara sånt. Grinet där. Ja, det är inte bra nog. Ja, det är inte bra nog. Ja, ja men vad ska vi göra? Så man har ju ingenting annat. Alltså det nästa steg är ju att vi håller oss hemma hela ja. Gängen. Ja, då det kollapsar är allt. Ja, det är sånt. Ja, men då blir det sånt. Nej, då kollapsar ju allt. Ja. Och så säger ja. Det går ju inte. Ta värderingar då. Ja. Vask nävarna dina, ha hygien, ja. Rätt hosting och nysing. Ja. Eller vill du till slut ändå att man blir som i Kina att alla blir inlåst? Så går ekonomien tillbaka till 2008. Oh my god. Ja. Det är... Ja, det är, jag har spelning på detta. Det är ju det som är sånt. Du befinner dig bara mitt i gryten själv. Sant? Ja, du måste pröva. Men jag tänker liksom, det viktigaste jag kan göra är ju egentligen att man på en måte visar. Alltså, och de som du säger, okej, okay, för din egen del, inte sant? Så det är inte du är... säker, du är lite i risikozonen, inte sant? Mm. Alltså, du styrar undan väldigt enkelt, sant? Tror du det är i risikozonen? Egentligen alla borde styra undan, men varför hvis du följer du är i risikozonen, eller tror du är det, eller vet du är det, så må du ta extra hänsyn, men uppfordringen är alla som inte är i risikozonen, ta hänsyn till det som är i risikozonen. Ja, ja. För det är dig med kommit och musta hvis det här får skicklig utbrud. Mm. Så är det dig där, liksom, så rike. Och det är trist. Ja, visst. I alla fall visst, man kan förebygga det. Absolut. Intressant. Du? Mm. Då, vi har suttit cirka nu 1,5 meter från varandra. Det är innenfor Bergen kommune sina regler. Det har vi... Ja, alltså första gången jag hörde det 1-meter-grejen, då bara tänkte jag sånt. Efter jag här på grund av det här att snacka om nyser eller liksom slime. Ja, alltså precis, då måste du bara 30 meter. Ja, för det går långt. Ja. Det är liksom sån, ja. Den var egentligen den mest sån shit. Ja. Detta här är det naivt. Blir nästan lite tajt då. Ja. Men det är ju bara för att folk vill ha något. Ja, och så kanske du tar dig på några. Nej. Alltså, ja, men vi har sagt det. Det var det hälsomyndigheten sa. Bla, bla, bla. Sant? Men det ser ju sig själv. Är det någon som nyser så ska du vara 1 kilometer under, liksom, sant? Helst. Så, men nej då, men det är bra. Det är intressant. Jag tackar liksom fint det här. Mm. Vi ska ta det på allvar. Det är det som är poängen. Mm. Episode nummer 115 i hvert fall. Det handlet om koronaviruset. Det var bra du stakk innom, Christian. Ja. Blev vi litt klokere. Får håpe da. Ja. Folkeskikk. Folkeskikk. Takk for praten. Mm.